And we're rolling. Oj, oj, oj. Nej, satan. What? Jävlar. Kolla, kom till Guffe. Kapabonga. 60. 50. Skicklig slow motion då. Köttar du? Köttar du? Dör ni inte? Nej. Jag har missat jul då. Missat jul, ja. Gå åt och köra till prison då. Ja. Ja, hon ska ha varit med. Jag ser så kommer han först. Jag tror det är där med. Han är värmen på. Mm? Han är värmen nu för mig. Blup, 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 blup. Den ryker den bilen här. Kristian, du blå. Espen. Ja, bandagen. Det har vært med. Hvor du ble med? Ja. Henning har lyst til å bli med. Hva faen blir han da? Incoming! Oh, damn! Jesus. Han overkjøtte folk på dette, eller? Ja, jeg gjør det. Det der skulle vi filme, hvorfor filme? Hvorfor faen? Åh, fantastisk. Herregud. Det var bare gøy det her. Ja, da så. Nei, jeg er til å kjøre. Godt å være. Eller et eller annet. Skal vi se. Vi har lyst. Det er bare å følge hovedveien så langt den går, er det ikke det? Nei. Snula litt før det, tenker jeg. Åh, nei. Hopp og sånn. Har du mistet den edle kunst å sladde, Henrik? Skal vi se. Du kjører jævla forsiktig. Jeg vet at det kommer... Hva? Jeg må gå litt lengre vest. Mhm. Så skal vi se om det blir tøft. Hei, vi skal inn, vi tar det inn til venstre, er vi? Ja, høyre, høyre. Tenk... Eller høyre, ja. Destruction bit. Får jeg vei, da? Så... Bort der i øynene ben frem. Da ser det veien fast på andre siden. Skjer nå? Bus, den går. Det er opp til å kjøre. Det er faen meg! Ut, ut, ut! Bus! Det er flere! Hvor? Her nede? Ja, jeg så bussen. Sitter 3-4 folk. Last om! Jeg tok det. Pass på zombier i nærheten her, da. Det er flere der, tror jeg.